Så det er på tide at du blir like kul som meg, og hva det er har som ikke du har. Jo, du har ikke din egen Noravind drikkevaske, og du har heller ikke din Noravind musematte, og det får du selvfølgelig kjøpt under i beskrivelsen på splashop.no/noravind. Så hold deg hydrert, nærmere hele 0,85 liter. Så det er på tide at jeg endelig tar og åpner min egen pizzarestaurant. Jeg skal endelig bli en true masterchef. Jeg skal enda bli en pizzaiolo, som er da italiensk betyr pizzakok. Så er åpnet dere her kjappa her, altså vi snakker ikke om gatesjøkken her, ok, gæren, selv om det er helt klart og tydelig på gata her i Italia. Men i alle fall, det som er greia her, at det er en liten twist. Jeg skal ta også redde hele verden fra dårlig pizza. Jeg skal ta altså kun lage pizza med ananas. Så da kjører vi på våres første ordre, og det er da, det er tydeligvis fish, ok? Hva er det han i rekisen her skal ha på pizzaen sin? Han skal ha pesto, mozzarella, han skal ha... Han skal selvfølgelig ha ananas, nydelig! Hvem i svarte seg så gærlig høver at du ønsker... Hvem? Slags... Djevel er det som ønsker laks og ananaspizzaen. Altså, seriøst, han her er verre enn meg. Han her er seriøst verre enn meg. Jeg har laget to forskjellige deier. Jeg har laget en Neapolitan dei og en New York dough. Det er forskjellen er mele, olivenolje og sukker egentlig, mer eller mindre. Så da kjører vi på. Jeg er så nerd, jeg er så noob, amatør. Bruker jeg kjevle, kan ikke bruke hendene, dessverre. Jeg har da laget to sauser, en av Fredo, en av Marina som har tomat. Og så er det da en parmesan-ostesaus egentlig, mer eller mindre. Så vi skal da også lage her en egen vri. Nå er du på Fredrik sitt pizzeria, da må du bare godta på hva enn du får. Vi skal da starte med mozzarella. Vi skal ha masse mozzarella som kjempegodt. Vi skal da ha gorgonzola som er da, som er en veldig sterk, men også veldig digg ost som er bruk. Og så selvfølgelig skal vi ta også, skal vi se, pecorino romano. Vi skal ha en gradana padano hvis vi har den her. Og det er da en, hva skal jeg si, ja, det er litt mer sånn mildere versjon av parmesan. Nydelig! Og da prikken over i en selvfølgelig ananas på pizzaen. Sånn, nydelig. Altså, det her kan gjøre bedre. Og så selvfølgelig, vi måtte pynte den litt bedre. Vi skal ha på litt basilikum. Ah, der, vet du. Nå snakker vi her. Nå snakker vi pizza, folkens. Der, ja. Kurere verden fra dere dårlige pizzaen. Han skal ha laks, han. Laks, mann, ass. For en syk person. Ok, så mens i alle fall den der er i ovnen og ventet, skal vi ta, ta oss en ny ordre. Og hva skal vi se? Hva skal vi ha her? Vi skal selvfølgelig ha salami på denne greien her. Nice, og dette er faktisk ting jeg har, så det er jo faktisk perfekt. Skal jeg komme hit og si at du skal ha laks og ananas? Syke lille unge. Så da vet du selvfølgelig, Anna skal selvfølgelig ha tomatsaus, marinasauspinn. Her har satt og kokt i mange timer. Eller, ja, det tror jeg sånn her, satt og kokt kanskje sånn 10 minutter eller sånn. Sånn, mozzarella skal vi spre litt annet jevnt utover her. Den er grei. Salami, hvor mye skal du ha på den? 64 gram. Ja, det får du i hvert fall ikke. Skal vi se. Sånn. Og så gjør vi sånn som det der. Nice. Du er glad i salamene ute, nydelig, og så selvfølgelig basilikum. Hvor er basilikum? Der da. Kult! Sånn vet du. Du er glad i pølse, ikke jeg? Du er veldig glad i pølse. Og så på tide å ta ut den pizzaen her, ikke da? Skal vi se? Oi, den er litt oversikt. Ja, nei, men det er jo helt fint. Så altså, sånn å se på kokkespråket, altså den er jo ikke oversikt, den er karamellisert. Det er det den er. Den er ikke oversikt, den er karamellisert. Nydelig, den ser jo faktisk perfekt ut også. Så her, kurere verden fra dårlig pizza. Der da, nydelig. Og få dommen min. Dette var denne her, han som ville ha fisk. Syke menneske. Sånn, der da. Jeg fikk 105 kroner for den, nydelig. Fikk bare spørre peng for noe, vet du. Det er ikke, han rydde en dritt som jeg ville ha en gang. Ok, så da går vi over vores salamipizza inn. Den er da selvfølgelig. Vi har glemt henne oss. Hva for noe sykt. Altså, jeg har glemt henne oss. Jeg har glemt prikken over igjen. Hvorfor har jeg glemt prikken over igjen? Skal vi se, vi tar selvfølgelig cut pineapple gangen her. Sånn. Det var veldig mye ananas. Ja, ja. Du vet hva han sier, folkens. Jo mer, jo bedre. Den er også perfekt, så den tar vi ut. Det var nesten ikke noe oversikt i det hele tatt. Litt eller annet bare, men det går helt fint. Sånn. Oi, det var ikke meningen. Sånn, vet du. Og det var den salami. Vær så god. Jeg håper jeg får seriøst full pott på. Ja da, se her da. Ingredients. Pineapple cut. Hva mener du? Find outside. Ok. Så problemet her var bare at den fikk ananas utover pizzaen. Ja, men da man da så, da har vi ikke mer. Vi har jo masse ost her nå, og så har vi, hva mer skal dere personene, skal zucchini og rød. Vet du hva vi gir deg? Vi gir deg sopp, gjør vi. Du har dårlig smak i pizza. Sånn, og så ananas. Her kjører vi på med en crazy arm man, ikke sant? Så han skal være så bold, du ser at den vil ha masse greier, kjører vi på med å legge en, det her i arm man. Det her, folkens, det her i arm man. Se her, ja. Jeg ser ut som en flyvende ananasbit.
Jeg skjønner ikke at jeg får trekk her, for at nå kommer du til å si sånn jeg fant en ananasbit utenfor pizzaen min. Tulling, ass. Tulling, hva gjør vi her da? Jo, vi kaster dem rett tilbake til havet, hvor delfinen kan ta oss resykler dem for meg. Ja, vær så god. Til våres fantastiske... Til havet med dem. Jeg skal ta oss og prøve en ting, for jeg lurer på hvor mye ananas er det mulig å servere på en pizza. Det må vi finne, folkens. Det må vi finne ut. Skal vi se her nå? Der da. Å, nylig! 100% perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Så vi tar med oss denne basketen, ok? Ta med oss bestemokuba, rett ned i fritselskjæren, rett ned i tortureringskammeret, og så skal vi ta oss og hente litt mer... Nei, ikke sweet corn, vi skal ha pineapple. Sånn. For jeg lurer nemlig på hvor mye ananas er faktisk potensielt mulig å gi. For jeg håper virkelig at det er sinnssyke mengder. Så vi må ta oss og kjøpe sånne konteinere som vi har. Kanskje 1 og 2, og så tar vi ut ananasen. Rett i beholderen. Der ja, det var jo 10 ganger mye mer enn jeg tenkte vi skulle da. Sånn, og så, dere vet folkens, rett tilbake til havet. Så var det så vanskelig å finne at jeg kan ta hånd om emballasjen vår. Jeg tror ikke jeg har søppelbøtte på kjøkkenet her egentlig. Jeg tror ikke jeg har det. Det er faktisk jævlig synd. Kanskje jeg skulle ha kjøpt det? Jeg vet ikke. Nei, men det er bra for vi har resirkulering. Det er derfor vi vinner her. Rett tilbake. Hva gjør dere? Thai-saus. Ja, det driter jeg nå i. Sånn, skal jeg få selvfølgelig en deilig tomatsaus som jeg sprer veldig evenlig rundt her nå. Og så skal du selvfølgelig ha... Du skal få litt mozzarella. Mozzarella er veldig fint. Sånn, og så skal vi ha litt mer pikant på den. Vi skal da altså ha litt parmesan som står litt rundt. Og så over til pineapple. Vi skal lage seg ut en... Åh, nå er det tomt. Vi skal lage seg ut den meksikanske muren her. Her. Altså, om jeg har vist den pizzaen her til Trump, folkens, så har han kommet til å bli stolt av meg. Han kommer til å utse kapra meg til sin egen sønn. Han kommer til å bli adoptert av Trump hvis han har skjedd den pizzaen her. Jeg må bare se på det mesterverket her. Også, se på det mesterverket her. Altså, har det ikke skjedd noe så perfekt som meg, eller? Også på innsida så har vi sett en hel surprise med masse ananas. Nå legger spillet til meg. Åh, det er snillig. Se på det her. Se på det her. Altså, drit i kake, da. Se her, da. Se på det mesterverket her. Drit i kake. Vi har det for den perfekte kake her. Eller på fette pizzaen. Det ser jo bedre meg ut som en vulkan, jo. Åh, syke. Den sykeste pizzaen noen gang har skjedd. Oven is blocked. Ja, resirkulering. Opp, tilbake til havet. Det legger jo bare talen ut. Det er helt sykt. Den pizzaen er så syk at det legger jo. Ok, tilbake. Ta en stor plate. Stor plate her nå. Og så skal vi se nå. Er det mulig bare... Skal vi se hva skjer til å kaste opp her? Ja, det var det der, ja. Skal vi se om vi kan kaste den inn i ovnen, da. Nei, det går ikke. Det går ikke. Ok. Sånn, ok, vi får det ut da. Ok, vi får det ut da. Vi skal ha den litt karamellisert. Det som er veldig viktig. Her er det veldig viktig å få den karamellisert, folkens. Få den her litt karamellisert der. Nå er det på pointet på å ha den karamellisert. Ikke brent, men karamellisert. Lenge, hvis jeg tar ut. Ja, nå gleder jeg meg. Se på dere mesterverket her. Altså, jeg har ikke lyst til å forlate den her, vet du. Vet du, hvor mye gram er det av? Det er 2,4, vi har 3,2 kilo med ananas på denne pizzaen her. Syke! Ok, gi meg 220 gram for da. Kom igjen da, gjør meg revisen da. Level up, ok, det driter jeg. Der da, vi fikk seriøst 220 gram for da. Eller jeg kan egentlig bare lage et kunstverk. Det er jo litt mye feter da. For eksempel lager jeg, skal vi se hvis det er sånn som det her. Og så gjør vi sånn som det her. Vet du, jeg vil splash igjen. Splash. Sånn. Åh, det her blir så nice, Sånn, masse saus, det liker du. Og så lager vi, skal vi se, Der da. Jeg er tom nå. Jeg er tom for saus. Ok, da kombinerer vi da. Vi kan ikke kombinere. Nei, det er greit. Kokt skinke i hvert fall da. Masse kokt skinke her. Kokt skinke. Vi skal lage en skikkelig Hawaii-pizza her nå. Mozzarella på er fint, der var vi tom for mozzarella, så er det i hvert fall litt cheddar, så vi får litt mer forskjellig farge på pizzaen. Så vi ser litt parmesan, vi får litt pikante på den, nice. Masse parmesan der, og så gorgonzola. Kult. Ikke cheddar, her ser vi på med sopp faktisk. Dette skal bli en veldig, veldig god pizza faktisk, og så salami. Salami, ja. Salami, ja. På pizzaen. Kjør.
Litt denne der, og så må vi selvfølgelig ha det på toppen, så vi lager en sånn en. Her, jeg blir jo dritende av pizza. Og så har vi en nese i midten her. Kult. Og sånn her skal få selvfølgelig kuttet ananas, siden at det er også veldig viktig. Sånn. Her blir jo en faktisk sinnssykt dyr pizza. Og så må vi selvfølgelig ikke glemme det. Vi må selvfølgelig ikke glemme det, folkens. Vi må selvfølgelig ha basilikum. Basilikum, basilikum, der. Den her også skal få basilikum der. Og så tenker jeg vi gjør det akkurat det samme her, bare at vi skal få den. Vi får se, ta den der da. Der! Og så tenker jeg at dette kan være munnen på en eller annen rart vis, ok? Sånn. Kult! Der vet du, så da kan vi se vel nummer 1. Jeg driter noe hvilken kan jeg med på, liksom jeg bare server pizza nå. Server verdens beste pizza, jeg får noe peng for dem, altså jeg bryter meg. Jeg bruker 1 minutter pizza liksom. Ikke en det engang. Helt vilt, får 200 kroner for der. Hva får mye for jeg for der da? 200 kroner for den her, eller? 200 kroner for den her, og faen, det er XP. Altså det er nydelig, det er seriøst nydelig, det er prikken over igjen. Åh, det er så nydelig. Vi tar den her, så kaster vi den rett tilbake. Skilt oss dere tilbake til delfinen, vær så god. Spis litt mat. Vær så god, skal skje. Og Kobe. Oi, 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 Kobe. Kan ikke jeg øle den flasken der? Seriøst, skal du? Woo! Jeg kan ikke øle den flasken. Jeg kan ikke øle den flasken. Woo! Det går ikke. Ingenting går. Ingen verdens ting går. Kaste. Kaste. Ja, det er bra. Hva annet kan jeg kaste her? Jeg vil kaste ut saltet. For jeg gidder ikke å ha på kjøkkenet lenger. Salt er farlig. Salt er farlig, gir deg kolesterol, og det er ikke bra. Den greier. Og så tilbake. Og så tilbake. Og så fyller vi opp denne med vann. Fyller opp denne vannet, så prøver vi å oversvømme denne plassen her nå. Jeg vet ikke om det går an til å sette fyr på denne plassen nå, men det var kjempegult om du kunne ha sånn fyr på hele pizzerien her. Men det kommer ut noe vann her. Det er ikke artig. Det er ikke artig. Ok, det er jo meg ødelagd jo. Shit, altså, ødelagd, giss. Jeg har nå laget et skikkelig bra pizzastjen da. Det må jeg virkelig ta og så klopp, gi meg sånne applaus for. Så da, masse tusen takk for å se på denne her. Hvis du likte den, så legger jeg en stor tommel opp, legger jeg en kommentar på hva du synes. Og så gjerne også abonner på kanalen min, så vi veldig snart igjen med en helt ny video, ok? Ha det godt.